Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TVen, og velkommen til Lilla Stigen i Vestre Götaland i Sverige. Vi på vei ut i Europa og har egentlig tenkt oss til Frankrike. Men før vi kommer så langt, så akter vi å kjøre langs vestkysten av Sverige for å få sett oss litt om der. Det nemlig meldt bra vær de nærmeste dagene. Første stopp på vestkysten øygruppen Öckeröarna. De her øyene ligger i Göteborg skärgård. Vi bestemte oss for å ta den første natta på øya Fotö. Det her den sørligste av øyene her ute hvor man kan kjøre bil. Det er anlagt en flott bobilplass her ute, der flere av oppstillingsplassene har direkte utsikt mot havet. På øya finner man flere naturskjønne turstier i skjærgården som passer godt for fotturer, sykling og løping. I havneområdet er det en gjestehavn og 2 kaféer som er åpne i høysesongen. Vi bestemte oss for å dra til øya Hönö neste dag. Det er bare noen få kilometer å kjøre. Her er det også en bobilplass i tilknytning til havna. Vi kom såpass tidlig på dagen at vi fikk en plass på første rekke. På øya finner man flere butikker og restauranter. Vi passet på å få smake på havets delikatesser når vi først befant oss i sjøkanten. Vi fortsetter videre langs vestkysten av Sverige og skal nå kjøre til havnebyen Halmstad. Det ligger 2 bobilparkeringer ved elva Nissan her i Halmstad. Det er bare en kort tur inn til sentrum fra begge plassene. Hallo,
Da har vi kommet til Halmstad, en by på ca. 70 000 innbyggere i Sør-Sverige. Vi skal ta en liten tradisjonell byvandring nå, og jeg tenker vi starter med Halmstad slott. Halmstad slott ble bygd i 1615, og det var faktisk danskene som bygde slottet. Så kom freden i Bremsebro i 1645, og da tok svenskene over herligheten. Halmstad har vært utnevnt til Sveriges sommerby flere ganger. I 2025 ble den også kåret til den mest bobilvennlige kommunen. Det er ordentlig koselig å rusle rundt i et bilfritt sentrum med brostein og belegningsstein. Da er det en ny dag, og klokka er 6:05 om morgenen når vi nå kjører ombord i en ferge her i Halmstad som skal ta oss over Kattegat. Vi skal nemlig ta Stena Line til Grenå i Danmark, for deretter å fortsette til Ebeltoft. Etter 4 timer med litt smådupping i en godstol ombord, åpner baugporten seg, og endelig har vi kommet til landet som er bygd utelukkende på konseptet hygge. Vi kjørte først til bobilparkeringen i Ebeltoft, men den viste seg å være full. Det var fortsatt mange båter som lå i vinteropplag her, så antall bobilplasser var veldig begrenset. Vi fortsatte derfor litt sør for byen, og der var det god plass for oss. Hei folkens, gratulerer med dagen! I dag er det nemlig 17. mai, og det er Norges nasjonaldag. Til informasjon til dere utenlandske følgere av kanalen. Vi startet dagen i dag med litt frokost, som seg hør og bør. Og så har vi sett litt på NRK for å se på barnetoget fra Oslo og rundt omkring i landet. Det er litt begrenset med 17. mai-tog her, men det kom noen som ville gjerne gå i tog med oss da, vet du. Bare se her. Vi skal jo kjøre nå fra Ebeltoft og til Ribe i dag. Det er jo en strekning på ca. 20 mil.
Etter å komme oss på plass på campingen, bestemte vi oss for å gå en tur til sentrum av Ribe. Det en spasertur på godt og vel 20 minutter. Ribe regnes jo som Nordens eldste by, med historie tilbake til 700-tallet. Byen har mange vel bevarte gamle bygninger, og mer enn 100 hus er fredet. Her finner man trange gater med brostein og mange teglsteinshus. Det finnes også bindingsverkshus her av eldre dato. Torget omkranser domkirka. Her finner man butikker og flere restauranter. Selve domkirka er fra 1100-tallet. Inne i domkirka finner vi både gammelt og nytt. Her er det blant annet en døpefont som er over 600 år gammel, og som her en dekorasjon av korbuen fra 1980-tallet, som har fått stor anerkjennelse. Vi avsluttet turen på en uterestaurant, og her var det bare å trykke på knappen når du ville ha mer øl. Genialt! Ribe Vikingsenter er også i gangavstand fra campingplassen. Her kan man møte autentiske rekonstruksjoner og oppleve hvordan vikinglivet var her i Ribe for over 1000 år siden. Vi fortsetter videre sørover, og i dag skal vi kjøre inn i Tyskland. Vi skal til byen Schleswig. Det har jo vært en bra start på dagen i dag. Det er fortsatt 16 grader, litt vind, men vi har jo unnavind i dag også. Så det ruller på. Vi tok en runde på byens bobilplass når vi kom frem, men det viste seg at den var full. Vi bestemte oss for å vente litt for å se om det var noen som dro, og plutselig ble det en plass ledig. Så da ble det overnatting helt ved inngangsporten. Det viste seg at det var noen i reisefølget som hadde et ærend i sentrum, så da benytter vi anledningen til å se oss litt rundt her i byen samtidig. Vi gikk oss en tur til slottet Gottorp, men det var stengt så sent på ettermiddagen. Så da ble det å rusle langs strandpromenaden tilbake til byen. Vi fortsetter videre sørover i delstaten Schleswig-Holstein, og skal nå kjøre til Hansa-byen Lübeck. Taste your words on the tip of my tongue. It's like poison
tok inn på bobilplassen Wohnmobil-treff i Lübeck. Den ligger ca. 4 kilometer fra sentrum. Dette er en bobilparkering med relativt enkel standard og ikke alt for store plasser, men den har tømme- og fyllemuligheter. Bussen passerer like utenfor bobilparkeringen, så det blir en enkel adkomst i sentrum. Gamlebyen i Lübeck er kjent for sine fine eksempel på middelalderarkitektur og befinner seg på UNESCOs verdensarvliste. Bak meg her så ser du Mariakirka i Lübeck. Den har faktisk verdens høyeste kirketårn som er laget i teglstein. Bak meg her så ser du Willy Brandt sitt barndomshjem. Willy Brandt var jo forbundskansler i det gamle Vest-Tyskland på begynnelsen av 70-tallet. Og før det så var han borgermester i Berlin. Og så var han kanskje i Norge mest kjent for å være gift med en norsk dame, Ruth Brandt. Vi avsluttet dagen ved byporten Holstentor. Den monumentale murstensbygningen med sine 2 karakteristiske skjeve tårn ble bygd på slutten av 1400-tallet som en del av byens forsvarsverk. I neste episode fortsetter vi reisa mot Frankrike og kjører da blant annet innom Wolfsburg, der hovedkvarteret til bilfabrikken Volkswagen er. Og det bærer byen preg av. Så heng med, så får du se hva som skjer